Dette er en vanlig situasjon i dagens Oslo-trafikk. Forretninger som ligger i en slik gate har store vanskeligheter med varetransporten, fordi en mengde bilister absolutt vil ha bilene med inn i sentrum, i stedet for å bruke de kollektive transportmidler til og fra arbeidet. Både trikker og busser fører hver morgen tusenvis av mennesker inn til sentrum. Hvis de og flere med dem lot bilen hvile, og heller tok et kollektivt befordringsmiddel til og fra arbeidet, vil det snart bli merkbar lettelse i sentrumstrafikken. Men de aller fleste bileiere har tungt for å se dette problemet i en større sammenheng. Ta nå for eksempel vår venn Hansen. Han har sitt arbeid i Oslo. Dette er byen vår. Og her er sentrum hvor det stadig blir flere biler, trangere og trangere om plassen. Hva med å ta trikken i dag? Trikken? Nå som jeg endelig har fått meg en bil, og så... Ja, men trenger de bilen i arbeid om dagen? Nei, men... Den ene bilen fra eller til skulle ikke spille noen rolle, vel? Ja, slik tenker alle, og de kjenner resultatet. Jeg betaler skatten min. Hva i all verden gjør kommunen, da? Kommunen og politiet har oppgaven med generelle trafikkreguleringer som kommer alle trafikanter til gode. Parkeringsplasser med parkometre ordner også kommunen med. Denne virksomheten er selvbærende, og den sparer oss for utgifter som ellers måtte gå til politioppsyn. Det vi betaler går til driften og til nye parkeringsplasser. Her i Oslo skal parkeringsplasser anlegges, og parkeringshus bygges over og under jorden på forskjellige steder av byen. Og for alle bygg som oppføres i Oslo sentrum, er det påbudt at det skal være plass til husets biler. De langtidsparkerte bilene må bort fra fortauskantene. Nå hindrer de både varetransporten og gjør det umulig å finne plass til en viktig korttidsparkering. Ofte kan kundene ikke finne plass fordi forretningenes egne folk har sine biler parkert her. Og enda er det noen som lurer på hvorfor omsetningen ikke blir større. En bil kan være til stor glede, men bruk den riktig. Bruk den når de virkelig kan ha glede av den. Hvis de ikke har bruk for bilen i arbeidet, så la den heller stå hjemme. Ta trikk eller buss. Det er både billigere og greiere.